turisthytte som forsvant og gjenoppstod. Langsomt stiger hytta fram gjennom tåka. Men det er noe som ikke stemmer. Hva står det på skiltet? Snøheim? Over tunet rusler to soldater med gevær på ryggen. Gjennom tåka høres flere skudd i det fjerne. Hæ? Skytefelt her? Akkurat der du satt i sola, sammen med bestefar, og planla morgendagens tur da du var her sist? Men dette er heldigvis historie, og ikke i dag. Over 50 år etter at Forsvaret tok over Reinheim turisthytte på slutten av 50-tallet, ble soldatene bytta ut med glade vandrere på tur. Og det er ikke lenger kruttrøyken, men vaffelosen som ligger som et tåketeppe over området i dag. Med navnet på dørskiltet har hytta beholdt. Velkommen til Snøheim turisthytte.